spottet en rev som sitter I jordkanten 300 meter unna her. Så nå skal vi se hvordan den kommer på lokk. Eller kanskje ikke han kommer på lokk. Det jo ikke alltid de gjør det. Men det skal bli spennende å se. Den perfekte revlokk. Det fungerer altså. Jeg hadde lyst til å prøve å slippe den enda nærmere, for jeg hadde full kontroll, og vinden lå så fint. Men vi kunne ikke risikere å miste den heller, men hva ligger den på? 30 meter. Kom fra 250 meter. Lokkjakt på rev, det kult, altså. Spesielt de danske revne, Kasper. De hakket dummere enn de norske, tror jeg, altså. Fem rev på de jaktene her, og fire rev I dag, det ganske rått, altså. Og vi har jo lokket bok og ikke rev. Men nå har vi bestemt oss for at det ikke bok å se, og ikke brunst. Da kjører vi på med rev, og det blitt fire stykker I dag. Vi skulle jo kjørt på rev fra starten, da. Hadde vi kjørt 3-4 dager med revjakt her ned, så hadde det blitt mye rev. Skyte for det, men jeg tror vi klarer nummer tre og jeg, vi skal bare vente litt til nå.
flere var det brukt på her. Come on.